fucking hands up.
olmadı yani şimdi. Ağır kontrol. Som setter i gang tidlig mot Hoven. Det er ikke noe dum ball. Det er kjempeball fra Alexander Pedersen. Første Alexander Pedersen der. Gjør det også. Setter i gang mot Sami Kamel. Det et flott utspill i land. Get down, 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 get down.